spennende. Spennende å se hvem som kommer. Nei, de har gått bra, de. Ja. Der var de, de gikk voldsomt i begynnelsen. Ja. Så hva er taktikken din nå? Det var noe med de for hvile. Det er jo mye hvile for hvile. Nei, de trenger noen timer. Blir det omtrent 4 timer her da? Ja. Bak her, eller? Frykta ingen. Nå kan de som kommer bak gjøre masse råd. Men uansett så... Hva kan de gjøre på? Nei, de kan hvile mye kortere og kjøre videre. Hva skjer med deg og sånn ut da? Nei, det... Får jeg håpe å ta det igjen, da. Hva får du? Får jeg håpe å ta det igjen? Ja. Det er det beste å ligge foran eller ligge bak, da. Nei, det beste er å legge foran og kontrollere. Ja, ok. Du har ikke lyst til å ligge bak og liksom snike, så det går på om jeg tar det. Jo, det er ikke helt fint å gjøre. Men du vil lyst til å beholde ledelsen? Jeg har lyst til å beholde og øke ledelsen. Ja, det skjønner jeg. Ja. Tror du at du klarer det? Det får vi så svar på ganske kjapt. Reitan startet jo ut en halvtime etter meg. Så han må jo være her i løpet av en halvtime. Prøvde en ny taktikk da, og så langt har det jo fungert riktig bra, så nå får jeg prøve å ta riktig avgjørelse og kjøre fornuftig videre, så at jeg tar vare på den gode posisjonen jeg har fått nå. Om det ser bra ut nå, så kan folk jo da bli for ivrig og gjøre dumme ting og ødelegge det en har bygd opp. Det ser ikke ut som at du kommer til å gjøre det. Nei, vi skal ta godt vare på hundene og prøve å holde farten og humøret opp. Så du er ikke sliten? Nei, det er ikke jeg. Jeg fikk god hvile i Kirkenes og sånn, og det er jo ikke så lenge siden, så det har gått veldig bra for bra med kvile, ja. Hadde du planlagt allerede fra starten at du skulle kjøre rett gjennom Neiden 2? Nei, jeg måtte se hundene noen og se hvordan det så ut, og det så ut som hundene ikke trengte kvilen, så da... De så frisk ut. Så det fungerte. Så du noe til Rolf underveis da? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg visste ikke hvor lenge den startet før meg fra Neiden eller hvor lang tid var det. Jeg kjørte bare rett gjennom, så jeg fikk ikke kjøre noe om det. Så jeg visste bare at den lå foran meg, jeg visste ikke hvor langt. Jeg så jo på sporene at det var ganske ferske spor da. Det tok ikke en halvtime etter. En halvtime? Ja. Ja vel. Jeg vet ikke at da kjørte jeg. Kjørte jeg noen minutter fortere enn, men det er mulig, ja. Det var ganske jevnt da. Tror du blir å starte ut først herfra, dere så? Nei, det vet ikke jeg. Det vet ikke jeg. Nå må jeg bare prøve å kjøre hundene mine sånn som jeg synes er fornuftig, sånn at jeg kommer raskest mulig til Alta. Rolf har sikkert sin taktikk, så om en velger å ta med lenge pause der, og en tar lenge pause der, så ikke så godt å si hva som er beste taktikken. Rolf kjører jo vinnerplan fra i fjor. Tror du at det er mange som kommer til å følge ditt eksempel hvis du vinner, ja? Jeg tror det er mange som kommer til å vurdere den taktikken her, uansett
hvilken plass jeg kommer på, for jeg tror nok det viser seg nå at det kan være fornuftig måte å gjøre det på. Men hundene har jo spist godt og hvilt godt og har alle forutsetninger for å gå godt videre. Fått noen beskjed fra veterinæren om hva de syns om hundene? Jeg har ikke hørt noe at det er noen problemer, og det ser jeg jo selv da. Ser jo veldig frisk og fin ut hundene.